også vært så heldig at vi har fått penger fra dette programmet. Og når jeg sier vi, så er det jeg, Ole Marius Hylland og Bård Kleppe som sitter her nede fra Telemarksforsking. Og det har vi da kalt et digitalt utvidet kulturbegrep, spørsmålstegn. Spørsmålstegn er viktig. Jeg tenkte jeg skulle være litt sånn fiffig og formulere det her som et meme, og lagde denne i går. Det gikk vel sånn noenlunde, så denne går ikke viralt enda, men jeg tenkte det var greit å liksom symbolisere på en måte et av de viktigste kulturuttrykkene til den aldersgruppa som vi er spesielt interessert i sånn helt i starten. Utgangspunktet vårt er egentlig ganske enkelt. Prosjektet er relativt enkelt konstruert, kanskje litt ambisiøst, men jeg håper det er ganske enkelt å forstå og forklare. Og et av utgangspunktene er rett og slett det at i en ideell verden, så er det jo en sammenheng. Det er sammenheng mellom kulturforskning og kulturpolitikk, og de er begge basert på et oppdatert kunnskapsgrunnlag og et relevant begrepsapparat. At det er et samsvar mellom den faktiske bruken av kultur, digital kultur i denne sammenhengen, en oppdatert og relevant kulturstatistikk, og en kunnskapsbasert kulturpolitikk. Altså kongruente, samsvarende former, fint her. Så ligger det kanskje her i forlengelsen at det kanskje ikke er akkurat slik. Det er et av våre utgangspunkt, for vi tenker kanskje at den faktiske bruken av digital kultur er slik, også er kulturstatistikken slik, også er på en måte kunnskapsbasert kulturpolitikken her ute, så forholder de seg kanskje ikke helt optimalt til hverandre. Alle som har tenåringer vet jo for eksempel at det digitale kulturforbruket er helt enormt. For hver analoge kulturtime så går det 100 digitale kulturtimer. Med min sønn tror jeg kanskje det er 1000. Men det er et eller annet med den kulturforbruket som ikke alltid blir reflektert i hverken kulturstatistikk eller kulturpolitikk. I den siste mediebarometer fra Statistisk sentralbyrå så står det for eksempel: mens papiravisen og fjernsynet har hatt synkende oppslutning, har oppslutningen om internett økt. Jeg synes det signaliserer på om det kanskje ikke er helt optimal forståelse av hva vi snakker om. Digitale estetiske praksiser, mener vi, det skaper utfordringer for det første for forvaltningen av kulturpolitikken, og også for det grunnleggende begrepsapparatet som den forvaltningen er basert på. Og videre så mener vi at dette massive digitale kulturkonsumet, det utfordrer en del veldig konkrete ting. Det utfordrer hvilke kulturuttrykk som vi skal inkludere både i kulturforskningens og kulturpolitikkens begreper om kunst og kultur, som jeg er vant til å kalle det. Det utfordrer de kulturpolitiske ambisjonene om å være relevant for barn og unges kulturelle hverdag. Og så utfordrer det kulturstatistikkens rekkevidde og begrensninger. Arbeidsdelingen mellom kulturpolitikken og mediepolitikken og næringspolitikken, og til slutt også den nasjonale kulturpolitikkens begrensninger og muligheter i noe som helt åpenbart er overnasjonalt og i stor grad digitalt. Og vi stiller noen spørsmål i prosjektet. For det første, veldig enkelt, hvilket forhold er det mellom analog og digital kultur i barn og unges kulturkonsum? Og det andre, i hvor stor grad har den offentlige kulturpolitikken rettet mot barn og unge forholdt seg til den digitale, skjermbaserte kulturen? Og på hvilken måte, ikke minst? Det tredje hovedspørsmålet, som vi har kalt eksplorerende, altså ved hjelp av hvilke kategorier kan vi best og mest dekkende måle og beskrive og analysere barn og unges digitale estetiske praksiser og kulturbruk? Så har vi tenkt at vi har et analytisk utgangspunkt her som delvis går på en etablert litteratur som har begynt å dukke opp om forholdet mellom brukere og ikke-brukere, som blant annet beskriver at det er nye brukermønstre, nye kulturbrukere og kanskje nye måter å forstå hele det brukerbegrepet på, som kanskje ikke er helt oppdatert i forhold til den virkeligheten vi er interessert i å se nærmere på. Og for det andre så er det at det kanskje er et misforhold mellom en del av det tradisjonelle begrepsapparatet som vi er vant til å bruke, og den faktiske utviklingen. For eksempel det at vi har en veldig sånn innarbeidet forståelse av skille mellom et produkt og formidling og konsum.
Og man skal ikke lete så veldig lenge i nyere digital litteratur for å se eller få innspill på at både uttrykket og interaksjonen og avsenderen og mottageren kan være det vi vant til å se på som produktet da. Og så kan vi jo på en måte tenke at noen spørsmål som utfordrer de eksisterende begrepene våre kan jo være sånn som en YouTuber en kulturarbeider? Et Snapchat-filter, det et kulturuttrykk? Hvilken sjanger en TikTok-video? Hvilken type handling det egentlig å like et bilde? Hva man gjør da? Så vi har lyst til å liksom gå litt inn i det og prøve å se på hva slags begreper vi kan bruke for å utvikle et system rundt dette. Hvordan skal vi komme fram til det her? Det egentlig tre innganger. Den ene survey-basert. I et tidligere prosjekt så har vi hatt en survey til alle 9. klassene i Drammen, som går direkte på kultur og mediebruk. Vi har lyst til å bruke den metodikken til en spesifikk alderskohort i 4-6 kommuner, i samarbeid med lokale skoler, og forhåpentligvis få tilgang til en undersøkelse som rettes til alle elevene innenfor disse kommunene, som vi ikke har valgt enda. Og vi ønsker jo da nødvendigvis, for ikke gå helt i bare med å stille feil spørsmål, og ha en slags pilotrunde med fokusgrupper for å finne ut de riktige og gode kategoriene. Det holder ikke å ha et par tenåringer hjemme, selv om det hjelper litt på forståelsen av dette feltet her. Og så har vi tenkt å gå litt tilbake og se på hva slags forståelse og begreper finner man i de kulturpolitiske tiltak og formål som knyttet til barn og unges digitale kulturkonsum, som kanskje har gått fra en bekymringsretorikk til en næringsretorikk til å måtte handle om mer de mulighetene som ligger i det digitale. Og så har vi denne avrundende diskusjonen som vi håper å få mye ut av, som går på hvilke kategorier og kategoriseringsmuligheter har vi eller kan vi utvikle når det gjelder digital kulturbruk og estetiske praksiser. Det nyttig å tenke på tidsbruk, teknologisk plattform, fysisk medium, sjanger eller interaksjonsform? Det relevante inndelinger for en digital estetisk praksis? Så det var det. Takk.